Innlandet fylkeskommune er tiltakshaver for den midlertidige brua over Tretten og Lågen. Og det området vi er ved her nå, det er ansett å være Nordens største fossekall, vinterbeiteområde for fossekall, og en viktig fuglelokalitet i Norge. Rett nedstrøms brua så har vi et gyteområde for storørret. Så det vi har gjort er også kjørt på elvegrus i riktig fraksjon som samstemmer med det som er i området, men også gytegrus for storørret. Og i dag så skal vi fly ut, vi fortsetter med tiltak for fugl. Nå har vi Doblaug, som er entreprenør for interimsbrua. De har en underentreprenør som heter Helitrans. De kjører helikopter for oss. Vi bruker en type snare med stropp som helikopter tar en og en stein. De er svære. De veier et sted mellom 500 og 1500-1600 kilo. Og så har vi Nina med Oddgeir Andersen som står og har direkte kontakt med pilot og kopilot for plasseringen av de steinene. Vi legger disse steinene i klynger, nettopp for å ikke bare ha tiltak for fossekall, men også for fisk. Fordi steinklynger vil gi litt variasjon og skjul, og det vil også ha en betydning for bunndyr, som er maten til både fossekall og fisk. Når vi er ferdige både med bru og disse miljøtiltakene, så er vi fortsatt ikke helt ferdige. Fordi vi må følge opp og se hvordan tiltakene fungerer. Og hensikten med oppfølgingen er jo å sikre og se at de tiltakene vi har gjort gir en forbedring for både fisk og fugl og elva i seg selv som økosystem.